Glädliga påskar. Han är risen. Sannliga, han är risen. Det är gott att kunna feira hända dagen att han röjs. Han är livande och att han är här. Och han är här och hjärtan om. Det är väldigt. Vi får att börja med att synka. Han har sikra av till önt. Han rappte fullgjørst. Så røys okon. Og kanskje hvis dit onkel gramte seg jar og sier jeg røyta i standa så ikke hver skal finne mer SS. Så hvis de kanskje minke om gloppene og fære sammen så det nevnt å komme med en standa. Sinja, Moish. Jag vet inte upptiden av hvis när jag vet inte hur det var en av talaren höstkväll eller fruktkväll som nämnde filmen Narnia och ta i Aslan och Øysdrottningen det var just en avtale om att Aslan han ska döda till att så släpper Edmund laser. Hade sett han filmen om Narnia. Det är så jävla god. Ja. Och så är det allt det ändå och det är så jävla glad och det dansa och då här var en varslo som ångan till för och att lina de som är pastor vid Aslan det är så jävla kött och så läser har vi haft det sen då till att jag får också om att jag sänder
att han att Jesus hungra krossen så ständigt det om allt de som är komna hitja att de är blir krossfester. Och det ständer att han säger allra närmast då de standa ösne här och hitja. Förstått det för hus som förstått det hvis det var en av dronjen och jamär som blev krossfester och stod och hukte. Det var näka så rävligt. Och det var så särskilt. Kom nästan inte i det. Men så påska morgon dessa konerna som var så rävliga kättar där för och också var skvätt vi må göra en sust och gå och ger är en kroppen till Jesus är börjar att lukta och bli några vämliga till han var dejor så att låta där affära smyrjan in i såna govar salver så läckert parfymkrem och så kom där i kyrkogården men kvärt tid har onkel varit i kyrkogården till det ser kyrkogårdarna ta onkel det gör så gräva det molten och dyvrätter och så är det också en hövd här som gröven är och blommorna lite av förstått det kon att det allt är språngt upp och det är tömt och blommorna lite slöttar om alla kyrkogården här var tömt och därför och gråta där helt onkel tyckan men så kommer onklarna ner och sätter han är inte han är risen upp och det var så väldigt och det tog vi kunde vara här i det vi kunde minnas och fira och glädjas och att han var inte verande i grövene men han levde och hvis vi får åter till Narnia så har du det ett öle bultor och heta bor eller ja det var en sort offerbor här som när Aslan var gripen Aslan var väck och röjpene till lite slött ut om det höjla och båret till var knäcka i helt och så mötte de honom och vi för tog jag synja god en av tronen han är här och han lever i det och det är så gott låt oss virkelig krøtja kon i det och han säger hur vi annars uppleva livet och för en annan så är god av tronen och han är trofast kom röjsa kon och lov honom Goden av tronen och han vennes plats och det och frostingar här jag vill han med troverja och vara med och mojne fred Goden av tronen och han vennes plats och det och så ständer fast om en annan av plats Goden av tronen Goden av tronen och han vennes plats och det och frostingar här jag vill han med troverja och vara med och mojne fred Goden av tronen och han vennes plats och det och han står tänder fast om en annan av plats Goden av tronen Ja så halt jag att Paul kommer här och söva och så sänker Silva kör 18 till Hej.
Alltså med här som ständer där, alltså mynden här. Jag har inte så hört såna fjärrstyrning så if jag säger vi henne om man har lött nu ska du skifta så du måste bli förvirrad och tog. Här som är han heter Johannes. Och han hej var en av lärarsvennen till Jesus. Han är fylst vid Jesus jag nu löve. Och han var en av dem som stod här tatt vid krossen. Ta i så Jesus blev krossfäst. Och han var eisende en av två som tajdar hørte at Jesus var risen opp, som rann ut til grøvene. Så var en av de første som var her. Kanskje var han sinter yngre enn hin, og rann sinter kjøttere enn hin, og kom av lysen til åren til grøvene. Så han hei se, og han hei fylst ved Jesus først, og så hei han se Jesus ble krossfestet. Og så hei han møtte Jesus i 18 år. Da Jesus var risen opp. Han hei tåsa ved han. Så han var skifta. Og så da han var blivit gammal, skift bara mynd. Nu vill jag veta om det här är riktigt. Da han var blivit gammal, og hei livet sitt liv, så enda han i en fenga odds, tog at han har fortalt øren om Jesus. Han var en forsåra gammal bliven, og han bo i en bøye som heter Efesos, og så var han korter ut av en odds, som ser olja pen og fitt ut. Man kan feras der og det, og sola der og sort. Men så korte man fänkar ut där, fänkar som skickade oss här, som var politiska fänkar för det mesta. Som hade varit emot det här som bestämma. Skift bara att. Och med han är här ute, och han är fänke, och han kan gott också, nu är jag blivit en fors, jag är blivit gammal, och jag har fylst vid Jesus i Jökn och Löve, men det ser ikke ut til at Jesus får vinna. Det ser ikke ut til at det som jeg har gjort, det som jeg har levet mitt liv, at det kan skal være det verst. Jeg vet ikke ordentlig. Og han kan fære også at de som er vær sammen vi, og en bøye som heter Efesos, her som er boet, de har det ikke så lett. De skulle fylles ved Jesus. Hva skal jeg for å si ved de for å hjelpe dem? Og medan han er og hesser i øynene, og han er fengt, så slipper han å lura. Et lyte synder å lura. Slipper å lura atter om. Så han ser himmelen, og han ser her som god bor, og han slipper å suttja det som er viktigt. Han ser ikke hus og bygningar her som han bor, men han slipper å lura at rom hvordan det ordentligt er. Skift bara. Og tar han slipper å lura, og Jesus sier vi han, eller nei, en angel sier vi han, kom opp her, så skal du vise der. Skal du vise der hvordan det er ordentligt, så hvis du ikke først har misset måte og blevet tunker, så ser han en av trådene. Det ser han først. Han ser en av trådene. Skift bare. Og rundt om trådene, her er forskjellig løy. Anker har prøvet å tekne det, og jeg halte faktisk at det blir ordentlig til å tekne det som vi forklarer. God sitter av trådene midt i her under det som grønne, og så er det en ælabøye. Han er alle med rundt om. Hun er seg rundt en ælabøye. Nægger han døy? Nei. Det kan man suttje hvis man er i flikkvaren alltid. Så kan man suttje en rundt en ælabøye. Det var ælabøye rundt om. Og så var det forskjellige sånne ontalige verer som flår rundt om. Og så 24 menn var det rundt om her. Og det
Det var så längt vekk, og man slapp ikke fram et, og man slapp ikke til. Og God var her, og han kunne huske, God er så längt vekk. Jeg vet ikke, skift bare. Og medan han hikker, så ser han at God hever i håndene en av bokruddle. Det bruker man ikke langer, men det brukte man før. Han har en ruddle som det var skrivet av, og det var skrivet på, altså. Først framman, og så atta. Og til tverfer man skriver av boa søyre av sånne ruddlen. Til hvis man ikke har snakket penger, at man ikke har råd til å kjøpe, det det nok ikke akkurat sfer. Etla det tog at vi skulle ha alt vi i egnon, og ikke ha det i petton. Og i hans her bakgrunnene forklara hvordan Jesus for at vinna til sørst. Og hvordan God for at vinna til sørst. Og God sier, hvor skal kare dette her opp, så vidt for å få suttja hvor for at vinna? Hvor skal for å knekka hans reie prikkene som er her? Hatt eider innsikler, hatt et sånt voks, så man må bråta det for å kunne lese det. Hvor kan det? Og alle hittar på hver annan, og hittar rundt om seg, og det suttja at det ånden, det ånden som kan fære gengande, hvis du bakkar ett etter, ånden som kan fære gengande helt i det her som God sitter, og sier, jeg skal tagga det opp, så skal jeg kare hessa bautjen opp, så skal jeg vise deg hvordan God fører vinna. Og Johannes, han som ser dette her, han får gråta. Og han græt. Hva bra vi gjør? Og han græt, ånden var verd. Han græt sorglige. Men så kommer en med i til ham og sier, som ikke gråta. Toi, det en som verdt til å tenke hessa bakgrunnene, og bråta han opp. Og det så sier han, det en som eiter leivan av at jota, som kan det. Akkurat som vi hørte om en leiv og Janne, som Aslan, så tåsar han at nu om en leiv. Og så hoksar Johannes, ok, så får det genka, nu får jeg vita. Hva bra å gjøre? Og så tar han så for å hitja og leite etter leivene, så ser han hvor leivan vet at det hvor leivan er, så sa han et lamp. Ans og drype. Og så kunne han for hoksa, varst du kvært? Jeg minnes det ene for, at han annars som jeg lukkes med, som at Johannes, han røpte, han peker av Jesus, og han sier, hikk lamp Guds, som teker bort sin timesins. Jeg sa et lamp. Og det lampet, som Jesus, det kunne fære, hva bare vi gjør? Helt fram til God, og bråta opp bautjena, og lesa og fortelja hvordan God og Jesus fære at vinna til sørst. Så leivan, han største, til han samme som lampet, han som døye for jokk, Jesus. Hva bare å gjøre etter sett? Så la jeg se onker hoksa da. Jesus bæg i sen. Han han største, og han han som dør for jokk. Hva rett vi gjør? Og ta så lampe hei tidsi ruttlena, og lampe Jesus, så får jeg ødel sinja, verdut lampe hittryppna, at få mått, rykdom, visdom, styrke, heier og dord. Og ødel fotle nyer og tilbåa lampe og god. Så tar Johannes hei mistmåte, og han skulle fære hoksa, hvordan skal jeg hjelpe dem som jeg kjenner? Så vorste god honom hattar, at det lampe som hever sikra. Det lampe som hever vunnet, og lampe, og i Bibelen, det alltid en forklaring om Jesus. Så det må du minnes til. Han som hever vunnet, det sunger vi til Jan.
det er Jesus. Den som fer av vinna, det er eisen Jesus. Så kommer Silva og Kåre, Sintja. Ja, vi får at synja två sanger nu, og den fyrre den kjente sangren til John Newton, Hvor dust hit Jesu navn til til den fyrre sangren, til grøyre kvart at hjärsta svar, bort øtti iverfer, og så gjerne at han også, så synes jeg vi en sang til Oslo Gospel Choir, som øyder Styra Norrmauer som øyder, altså kauløyeren her, øyder Tore V. Aas, han har skrivet Henta Sanjeløsne, men han enskån, og han øyder I will carry you. Jeg skal bære til, og til Bittna Steinberg som synger solo til sangen. Du måste gärna köra texten på här. Visst sant någon? I will carry you. I've seen your teardrops when you're all alone in the dark.
turned against you. You feel like everything is falling apart. Lift your head to the sky and leave your burdens behind. I am right beside you, and I will ease your mind. I will carry you, love will see you through in storms of troubled times. When you need a hand, mine is strongly kind. Stay close to me, whatever comes, and I will lead you home. When you've lost direction, I will draw you back to me. And when you're walking through a valley, I will tell the darkness to flee. Let my love surround you. Only love can set you free. So much stronger than the ocean and deeper than the sea. I will carry you. I will carry you. Only love will see you in storms of troubled times. When you need a hand, mine is strong and kind. Stay close to me, whatever comes, and I will lead you home. I will carry you. I will carry you. Only love will see you through storms of troubled times. When you need a hand, mine is strong and kind. Stay close to me, whatever comes, and I will lead you home. I am right beside you, and I will ease your mind. Ja, takk for det. Arren Jan Ferre kommer opp og har et år til dere. Så får jeg synes at 2 sanger. Hver er for S.U. Stjøtnen her. Han er nummer 1446. Og nummer 6 i Eiemoen i Heavy opp til Fjellene. La dere reisast. For jeg for S.U. Stjøtnen
kommer min hjälp. Här är en sanger som är tidsen nästan bort ur Bibeln, ur Salmon. Och heter David konkur. Jag vet inte om han har blivit konkur, men heter hans år. Øynatrætt. God kvennen smartfolk hever skapt. 1431. God kvennen smartfolk hever skapt. Han følger værer tår. Men elskar han et fåglarnar. Hei. God kvannar småfolk hever skapt, han føyer værar tår. Men elskar han en fåglarnar, men elskar han til mig. Han elskar meg, han elskar meg, jeg vet han elskar meg. Han og så han elskar meg.
Elskja det går. Det godt å taksta der træt. Det så godt. Det så deilig å komme her i morgen og tro samstånds rørter og glæver sen. Jeg nok så kjensleborn av linte. Jeg merker hvordan så blod til det her. Så godt å kjenne samfellet vid øya, vid resisjon tid, vi som trykker Jesus. Du var siste morgen, du var bøtje morgen. Jeg bøtje tog. God råkere papen, det et nytt band som bundet til noen tid. Tusen takk for det, tykker bluskap. Ølja hon alt, og jeg kom inn her, sier da vi omkring at du ikke så ikke kvøy, men omkring som var ut kvøy, har vi gjørst det. Ølja hon alt her. Og medleg godt, og verkerst har kommet inn. Gledelig postkjør. Og i det påskadaver, her vi minnast, som vi tid av hørste morgen, opprøst Kristus her. Der råkner vi at ødel som høyrer med vita. Du varst alt dette her, og det ordentlig godt. Men spurningeren som i det, for jeg seta ter og mer, til dette kjenner du han personliga som vi minnas av påsko. Gjørst du det? Tutt liv, mot liv, brøtt. Du et eller du møtte Jesus Kristus. Bibelen sier at det hendte et syndafall. Det leser vi om langt i første Mosebok, og vi syndene kom tid, det kom skam, det kom strøy, det kom pøyna, det kom skillnaver, det kom sjuka, det kom nei, ja, det kom deg i øysene. Og vi leser i Rom 8:22, en ta stendte det her, at allur skapningen til samans, soffar og hever verster, lyka til nå, det vil si alt skapet av mest fall, eller brøttest vi synda fallen om. Så det er under øy at vi, at du, jeg kjenner ikke tøyna pøyner, tøyna sorger, men øy under øy at vi oppleva pøyne, skillna, strøy og sjuke, et alt og et urslit av synda fallen om to. Bibelen sier i Rombraun kapitel 5 og vers 15 at vi fattler hins øyna, døye hine monk. Vi skiljer ikke kveane til ønta kjemer, og Bibelen kallar det øysene løgnemal, lov løyses hins. Og vi sendte kom øyne et bann iver okkon. Galatia 3:13 kallar det for bann, lovarinnar. Iver okkon, tog vid ødl, fallner syndarar. Så hvis vi taker støvene, og i okkon sjølvån, så hon verilige vannleis. Bibelen sier i Apostelbladet 16:31 at God hever avsett det, ta i han skal døma gjera rujtje vi rattvise. Som han hever, vi manne som han hever sett til det. Og tøy støva tøy no moin tann, at han ma en bjergjeng til. Om jeg og to skulle øya vevn, hvis vi skulle øya framtøy, hvis vi skulle øya liv og glede. Og fire at han kommande dømeren ikke skal reka til og med, så måtte et fullkomme offer utveast. Og et offer som kunne teka dømgods iver sentena av se, fire til og fire med. Det hette offeret, det hentan sigeren som vi glest om og minnast og i det påskadet. Bøyna veien etter syndafallet, så gav god lyft jo en bjergjeng. Han sier at øyn etterkommer til Eve skulle komme, og han skulle sikre
at du ønta. Han skulle være et fullkomme, endaligt offer, og han skulle teka domen av seg fire atla synd. Og ikke fire tøyna synd. Samme hvordan du føler det. Og fire møyna synd. Og som Paul Skårene nevnte, og tjekk noen atla bøyplene, så sutja vi at et lamp vil brukt som mynd av frelsaren som skulle komme. Oppi tjekk noen gamle testamentet vil lampe, som Paul tar seg om, atter og atter tidsi fram som en firebåan om, at ein der kjemur hin fullkomne frelsaren. Og jeg kan bare ta onker dømer, ta Adam og Eva hadde synda, så skamma oss deg til de hadde synda. Ta gav god ham under skinn, er lett oss jo i sannlukt, skinn av øynene dyre som måtte dødja. Sånne tar Abel, han offrer i øyta først og fødte dyre søgnen til herran, og herran lykaje offre. Og for det synte langer, så ta Abraham skulle de offre til god, ta utvei god honom en vekst, til bjergjeng fyrir hansara son. Og vi søtja øysene at fyrir røyka frelsena til tøyn og til møyn, så utvalgte God seg øysene og et gjørest folk. Han kattla en mann som er Abraham. Han bo i en mer fortalt, han framkommer mettan og i ord og i Kaldea. Han heita sikkert fort, men God kattla i han mannen. Han sier, vi Abraham og i tær, og tjøkken tog til avkom, og i tær skulle atler atter av hjørne være signajer. Abraham ble atterfeir til Guds utvalgte folk av gjør Israel. Og i tjøkken teg hever God givet okken Bibelna, så forteller okken om hessa frelse som et øya. Og i tjøkken sitt folk, så utveier God øysene okken frelseren, som lampe taler om. Langt i Ære Mosebok kapittel 12 leser vi om det første postjener, som en så siende mynd av Guds døme i synd og av frelsene i Kristus. Ta var Israelsfolk træler i Egyptalandet, lika som to, og og det træler i synd og i hesen høyme i det. Men til bjergjeng så skulle det hver husbande, vi kan si at hver pape måtte teka legg mest til et lytalest, det betyr et feil, frukt, veverlamp av seinon, et laugøytenon. Det skulle drepast om solseter, og så skulle de teka av blåvenon fra lampenon, og smyrja det av dora stavnar rundan om uttorna i tarra hus her som de var. Her som de ute påska lampe inni her. Så skal jeg lese det her som hendte sujan. Det stender i Ære Mosebok kapittel 12, vers 11-14. Det stender, Herren sier vidt deg, til postjer for Herren. Som nått skal jeg genka jøgnen i Egyptaland, og drepa alt frumbore i Egyptalandet, bæge folk og fæ, og iver øtlom godun i Egyptalands skal jeg halda dem. Jeg Herre. God en olvarshemmer god, en rettviser og høylaver god. Men så sier han hetta vid hei, som spurte blåe rundt han om uthorna. Men tja tikkon skal blåe av husen som det ui, vera til tekjen. Ta suttje blåe, skal leipa tikkun om, og atje øyande slæ skal komme i tikkun, ta slaje Egyptaland. Hesen dæver skal være tikkun minnesdæver, og de skulle halda han som høgt i fyrir herranon, det skal være tikkun evig fyrirskipane halda han mann etter mann. Det altså vøker og siande mynd av du fullkomne frelse i Kristus som fører koma 17. Han var ikke kommet da. Men morgenen etter det etter påskalampe. Da var det fly fra Egyptaland. Det slapp jeg sted.
Og Egyptar åtte ikke utom og mer, de var kjøpt leis og i kjøkkenen påska lampe. Hesa påskene som vi leser om her, det er pøyka fram, og vi møter noen nekst større, nemlig jeg møter tøym og påskene som vi nå halta. Så nesten honker Guds år sammen, alle veien kjøkkenen Bibelen, så honker Bibelen sammen, rundt om dette her lampe Kristus som skulle komme, som vi minnast i det. Vi så ikke opp til en gamle testamentet av Israel, så falt de dro på en påskalamp, og så atter av påskalamp hver jeg fyr, det var påsker. Og så snakker ikke nekv er til Herren Jesus kom. Og han gjør det til, som vi leser om i Bibelen, til dømes Galatia 3:13 sier, at Kristus kjøpte okkon leis undan banne lovarinnar, ta og han var bann fire okkon. Og Rom 4:25, han som given var fire misbrott okkara, og røster opp okkon til rattforstering, til frelse. Apostelsen 23:4 sier, honom djeva alle profetene, det vil si alt gamle testamentet i øysene, tann vittnesbord, at hver tann og utrøyra han, for fire djevingssintana vi navnet hansara. Og tog eirta hentan iverskriften som i hver samfunnsmøtene, sier det så vel, du vil lese Filipperbrevet 2, vers 9, her stender, tog hever god øysene sett han ekvelig høgt, og giv henne navnet som iver øtlen navnet for at det navnet Jesus ein dag skal først knæ batja seg. Tarra som i himmelen tarra som av jøren og tarra som under jøren de som deg. Og hver tunga skal jotta at Jesus Kristus Herre, gode feir til dår. Sannelig god enn at røvnene og han minnest bøtt søyne her. Om frøstingar herja, vil han med til verja, og være med av mine fer. God enn at røvnene og han minnest bøtt søyne her, og hans år stender fast, om en alt annet brast. God enn at røvnene God visste at Israels folk var glømsk. Tog gav han dem påskene, så det er ikke glemt i Herren. Og han var også videre glømsk. Tog han med et land også giv i okken breibrødingene som vi er 17 i det nå her, som vi i okkara samkommen her var kvann fyrsta det, og i vikene her som vi minnast og kunnkjera deia Herrans til han kjemer. Og tog hever god enn gave til togin. Det stender i Johannes 3:36, tann og i trøyra sonen hever av et loiv, men tann og ikkje vil loja sonen skal ikkje suttja loive nøy, vrøye gods verer verande iver honom. Hentan frelsa under en gava som god hever til togin. Og spurningen hever du tidsi og møte hese gaven. Jeg kan fortelle deg en hending og Klaksvøk til nok snakk var sjøjane. Det var jo unger, det var jo ungdomsarbeid med Bethesda ta. Der kom en med over gengene inn, jeg stod holdt fremme i det gamle Bethesda Klaksvøk, og han var så klævere som med over en tid. Han med over en heie liv og et lov bort fra god. For nekvån av til ringa som fyller vi, ta mitt liv etter okker egna vilja og hovedtid. Men hentan det igjen. Da var han så glæver, ta lustig av noen kom gengade fram etter. Og jeg minnes vel han sett seg nyer. Og gleden lustig av noen. Han sier, Jon, nå jeg bliven frelster. Jeg kløy meg aldri hvordan jeg ut hans samråd av er. Og en syndare, som er en tant syndene var venter om, vi trygg av Jesus. Og han var fullkomelig brøyt. Spørningen du brøyt? Du brøyter? Jeg? Han var født av nødtjøn. Skal spørre, hvordan kunne han være født av nødtjøn? Jo,
Bibelen sier at så mange som tog imot i honom, med Jesus og Kristus, gav god mått at bli på et gods, tøymen som trykva av navn hans herre. De født, ikke av blå, ikke av hold, ikke av mansvilja, nøy. De som ble frelst, de ble født av gode sjølven. Til å si at trus du av Jesus, så du født av nødjan, du først av nødjan natur fra gode, og av nødjan troen, og nødjan langselen i ut her, som omgang du fer fra der etter, varst du kvøy? Jo, det tøy at han dagen flyter god inn i tøyt hjärsta, at bygva vi høyla i andasøynon, og han virkar ut her, og i mer, at vilja, og at virka, etter gaua vilja søynon. Og så kunne vi spørre, hvordan kan God gjøre til vi en fallna sintara? Jo, han kan til i Kristus hever tidsi atlan daumen fyrir sintina a se fire det. Og han kan tøy vera tøyn frelsa, tøyn frier, tøyn vevn, tøyn glede som omkant du endar. Det stender i Bibelen at han gleden, det kan godt være en problemer i løgn, ja, men han gleden, om du bjerstare, og bjerstare inntil hadaverer, da vi kommer hjem til Jesus. Og så skal jeg enda vi en hending som Tom Roberts fortalte i Måndag var 1976 og en radiobønne vi så for at tidligere at lese møtene opp jeg har åkte lusta jeg har talgilt org og her en søva som jeg skal endurgjeva nå her som han fortalte ta var i unge dronk. Det var i Russland for mer enn 100 år, mer enn en øldsujane. Det var kongren i Russland, han var kallet for Sareren. Det var den høgste mæveren i Russland. Han hei en vin. Hesen vineren, åtte en son, og han spurte Saren der en gau, kan sonen som ikke få godt arbeid her, noen ja der? Jo, det kan han godt. Så fikk han et alit starv her noen. Han skulle ansette penger noen. Gjeva Herman noen en her dag løn. Skulle han gjøre opp og ansette han ikke ble borster, og alt var rakt. Han omsatt peningen for disse her doltene. Men så hendte det her dit. Hesen dronken i den lenka tog. Så får han, og han tog pening ur kassan og han brukte det til et liv, i rose og levneie. Og tid, vi vet at han gonger øyne tog, men så kommer dæveren der han skal gjøre opp. Han skal komme til sin iverordnøye og vise noen snakk penger han hever etter, så kan han brukt talt ut i løn. Og nå sitter han her, og nå mangler penger i. Det mangler nok så nekve penger i. Og han visste at refsingen fire stjæla pening fra her noen. Den refsingen kunne være ekvelige olvarsom. Og han rattest også fire skommene taita for å komme fram at han hei stjålet. Og her sett han og i en teltetid. Han sett her og sier nei. Og hukte ned i sånne tøl. Og det stemmer ikke. Han rønte jeg til om at det er nøy. Det ble vi av manglet nekve penger. Han visste ikke hva han skulle gjøre. Men det, samme kvöld, så får Sareren, han gjør det vi først. Han får lese i vanlige klær, så han kjente han. Så får han ut om et folk for vita, og så folk ikke seg heie da. Og hette kvöldet, var han ferdig til akkurat hesa, her, doltene. Og da ble mistet og ble kvöld, og han sa, i øynene telte var ljøs. Og han får iver hitja, og han lurte inn. Jo, her sla hesen sånne til en mann sånn. Han la ned av båret på hendamaten. Nere iver sånne tøl, som han fikk han stemma. Og så forsar han iver hitja, for at tromman hukte nere i tølene, og han sa at det var galt, jeg er som trønnsnå. Sånn unga mannen hon. Og niast er som dronkeren skriver, han sier, henta skuld og stor. Hvor kan gjalta henne fire med? Og vet du hva Saren kjørte? Han tok en penne som la her. Med han dronkla svev, så skriver han, Saren av Russland. Skal gjalta fire til. Ikke vekkert.
så får han speklig ut at med dronken la og svev nere båret her, og som det dyraste nei, var han sånn over. Og da han vakna i møte måttene, så sa han knapplega, at han hakste mer, han som sitter av tronen i Russland, har skrivande under at han skulle gjalda alla skuldene til så stakkars unga mann. Tid, hatte det som er minnast av påsken. Okkara konger, som sitter av tronen, han har betalt tøyna skuld, alla syndene, alla kjærligtankene, alla gjerene, og okkara syndene tur han har betalt for alt. Og tøy vi firegiven. Bare vi vilja takke møter hese gavene som vi minnast så vekkers nu av påsken. Jeg skal sitere 8 vers av 3, at det stender at lønnen i Rom 6:23, lønnen og synden djevel, som vi er født i, hun er deg, til seg skillnad fra gode. Men nøye gava Guds er evet liv, og i Kriste Jesus Herre okkara. Og så spør jeg for sørste fer, hever to personlige tidsi i møte hese gav. Amen. Ja, nu är klockan färna loja, men Silva kör synger efter. Och så syns jag vid en fälla sang och så kommer man näka lösningar och så får vi att få kunna också detta. Ja, Silla Kaur skal nu synja 2 sanger trett. Han fyrre til en sankur tja Øster Bergkammer, så Øster har gjort bæg år og lea. Det er en sankur som øyter 2 som gonger troarløy. Og den satten sankeren, det er en av enskund, det er en sankur tja Oslo Gospel Choir. Det er en sankur som øyter Shout for Joy to the Lord. Den sankeren, han er enskund, han er baserer av Salm 100 i Bibelen. Men først så er det 2 som gonger troarløy. Og Maria Alertsen Jurus synger solo i de 4 sangene. Så känna skutch, men stad nöjen han är nödj. Kvann morgon ta i sölur estre röjsor. Och ta natten fällor av, väger han som möter tjall. I morgon stjärna bjärst som allt i lysor. Herren känner tøyna lov.
synja en sista fellesang, där vi kommer ut till Jesus. Ska vi rösa oss och synja? Kom nu till Jesus vid tøynare byrre. Kom tøyja honom nöje att få. Han gröjer görst och lagt ned och hyre. Fullona fast du bärst honom fram. Våner han irrande, strujande frior. Glädje tam syrjande, synden bött. Tröstaren talar han hemliga sior. År mot gagligt och blir mot love. Kom nu till Jesus, kom nu till Jesus. Lägg dina byrde över han. Kärlek ger han, frälst och tervan. Frälse ser han där andalig föje, levande vatten, tystande sal. Ja, vid hans spår bärs frior och fröje, varje och evig från ber till av mat. Kom nu till Jesus, kom nu till Jesus. Lägg dina byrde över han. Kärlek ger han, frälst och tervan. Kom nu och fylg honom, släpp synda vägen. Vinning går här, bärs möje och knas. Böjt ända heim om vi himmelska glädje. Kom nu till Jesus, tack upp din kross. Kom nu till Jesus, tack upp din kross. Är vi av löjden nu börjar han Kom nu till Jesus, kom nu till Jesus. Lägg dina byrde över han. Kom nu till Jesus, kom nu till Jesus. Lägg dina byrde över han. Kärlek ger han, frälst och tervan. Kom nu till Jesus, kom nu till Jesus. Lägg dina byrde över han. Kärlek ger han, frälst och tervan. Kärlek ger han, frälst och tervan. Herre frälsare, vi tackar dig för att du vannst okkom frälso. Tackar dig för att du älskar okkom. Vi oändelig om kärlöka.
Vi tackar dig för att du varst viljor till att offra Jesus Kristus, son tun, vi okkar sted. Og gjør dette størst nå vi minnes til av påsk. Vi minnes at du døye, men du røys opp. Og til takker vi deg så innerlig for. Sikna så hesa løtene til okkon, måltøyene og samværene. Og Jesu navn er øysene, sundagsskolen, aktene og brevbrøtingsene. Og vi ber for fri i førja land, og vi ber om at du frigjør skal valda om alla hjørn, Herre Jesus. Kom, Herre Jesus. Amen. Några få lösningar. Som då kallar ta upp från Sarepta. Samuel Mikkelsen som ständer för Leon som är lejaren av Sarepta nu. Han har ett inskjö om att vi hvis du får det ikke, så kan du bare gjøre. Ett. Oi, det er fint. Sarepta har som endamål å røkke bøtten, ha bøtten og ungdomslever, for å vinne bøtten og ung for Kristus. Til høves endamålet. Og så har det familielever, kan du bare til det neste. Og de har 8 familielever, og at heimen 8 familielevene er bruk for cirka 4 til hjelpefolk til kvarja. Av imenskonsle, skiftbare til det neste. Og de folkene som kunne fære av familielever er som oftast de som ikke har så øye faste arbeidsstøyer, eller de som er pensjonere. Og hatt det her er cirka det som det er bruk for. Onkel spurte meg en for om han kunde färre kötchen. Så hvis du då skjera ting upp etter, så kan du arbeide i kötchen och Sarepta. Och agera som det sagt. Så det är bruk för en fjörde falkon till familjelövnar. Korba till annasta. Och så är det sommarlövnar här är det nekvar. Och jag har själv varit av nekvarlövon och haft glädje av att sända mig in i Böten Väster. Och hvis vi halta till ordentligt gott. Korba till annasta. Så må vi eisen hjelpe til. Her er en 101 folk i her som listan til hver elev. 1000 folk er det bruk for. Det som særlig ofta manglar, det er leiere som er syndeboner. 30, 14, og forskjellige sånne som halter seg være for gammel og okul. Det bruk for timon til levnar er nek lattar at hava. Og til ikke å være benji for det, de er ung og vill og sint og pen, men de er nemme ha vi å gjøre lukka vel. Og så sier et åretak av franskån, det stender sinter eist i bøyblene, av franskån, det er ikke av franskån, ikke sier det for pappa, at kærleikken, han finnes ikke. Det finnes bare pregg om kærleikken. Så er vi gå i Sarepta, det finner vi til å ta i sommar. Kan det være sin bruk her, sier jeg så. Hattar er det som vi tar bruk for det. Hattar ledde sammen med hvilken helse til kun. Vi sørger oss her vestre i sommar. Så er en drekk av henne her i Ivre, og basar og forskjellig. Gjør så vel. Men I
ska skilja där, annars var det öppet.